Må du følge meg? Du, ro deg ned da. Ikke spark. Nei, kom i helvete. Sånn, nå sitter du sånn som jeg snakket med deg om. Nå sitter du ordentlig. Ja, ok. Oppfør deg. Ja. Ikke dra på deg noe mer enn nå. Nå skal du inn til oss, og så skal du sove ut russen. Ja. Ikke dra på deg noe. Jeg har ikke noe russ! Nei, men du... For helvete! Men det... Helvetes broder! Så jakta på meg! Får du ikke gjort noe med? Hele forbannet tida! Ja, men det får du ikke gjort noe med, ikke sant? Det er greit, ja. Så jeg prøver å fortelle deg nå at ikke du drar på deg. Jeg blir så forbannet! Ja, kan du høre... For i helvete er forbannet! Ja, ja. For bare bli så forbannet du vil. Bare oppfør deg, du. Du er litt morsom også. Hva skjer nå? Du skal inn til fyllearresten, du. Har du hørt det før? At du... Alene? Ja, du får ikke med deg noen inn der, vet du. Og så skal du få sove. Får du piklen med meg? Ja, den er ikke jeg. Den henger vel på, håper jeg. Så da håper det. Få med deg det som henger fast i kroppen. Men faen ikke vent 10 timer når du skal kåle på meg. Nei, vi skal ikke vente. Vi setter deg i arresten, også når du er frisk. Det har vært 2 timer ganger! I fyllearresten! Jeg vil faen ikke ha deg! Det blir 3 timer nå. Hallo? Hvorfor roper du så høyt? Da har faen ikke du noe med! Din forbannet hestkuk! Jeg slår at jeg ler, men... Svarer. Sant. Det var temperament. Ja! Men du må styre... Jeg er jo følge om for... Ja, for... Men du må styre temperamentet ditt. Han her er jo litt sånn blanding, vet du. Fordi at mye av det han sier og det han gjør er jo komisk. Så det er ikke alltid vi greier å holde oss alvorlig i situasjonen. Vi må jo le litt også. Samtidig så må vi ha et lite øye med på at den da faktisk kan finne på noe. Sånn at ikke vi blir skadd. Ja, skjønte vi. Du, nå sparket du meg. Å, herregud, den som pyser. Nei, men jeg sier det. Du er pyse! Jeg er ikke pyse. Det er for mange pudding. Du er pudding! Er det? Ja, du er. Ja, ja. Går du faen deg inget? Nei, sånn driver vi ikke. Etter hvert så hisser han seg opp. Han prøver faktisk til og med å sparke. Sånn at vi må jo legge den litt ned på benken der. Da er det jo sånn at vi har jo håndtert sånne type personer veldig mange ganger før. Så det jeg egentlig ønsker i den situasjonen der, er jo det at han ikke bare skal, altså at det ikke skal treffe meg sånn at det gjør vondt. Jeg føler vel ikke at det... Det er så veldig truende sånn direkte mot meg som person. Sånn. Det jeg ønsker fra deg nå, nå skal det ikke være noe som helst spark. Aggressivt. Eller sånne ting. Nei. Nei. Og det må du love meg. Ja, jeg lover det. Og tror jeg det. I Jesu navn, Amen. I og med at den er beruset, så må vi ta en tur innom legevakta. Det er rutine på personer som er så godt beruset som han. Vi ønsker da å sjekke om han er egnet for å sitte i fyllearresten, eller om han er så full eller eventuelt syk at han bør til et syk.